Kjære alle ansatte I Tine. Jeg her på Filippinene nå og ser de enorme ødeleggelsene som tyfonen har gjort. Norges Røde Kors var her helt fra starten av med to feltsykehus. Vi har reddet liv og hjulpet mer enn 4000 pasienter som har trengt det akutt. Nå vil vi fortsette å være her og bidra til gjenoppbyggingen av Filippinene. Takket være dere så kan vi bidra til at mange av de som husløse, hjemløse, mer enn 4 millioner mennesker, at de får et sted å bo. Vi vil sørge for rent drikkevann, at helsesystemet kommer opp og står og fortsetter, og at vi får hjulene sakte, men sikkert I gang. Jeg har lyst til å fortelle om også akkurat I dag på dette feltsykehuset her I Basay, så det litt av jente på 6 år som de akkurat har reddet livet til, som hadde en akutt blindtarmbetennelse som hadde sprukket, og som hun hadde gått med over lang tid. Sånn at hjelpen fra dere når fram, dere redder liv, og samtidig dere med nå på å sikre at Filippinene også får håp for fremtiden. Så tusen, tusen takk alle sammen. Hallo?